Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan løse rasjonale ligninger, altså ligninger som inneholder brøker med polynomer i. Vi kan ta et eksempel på en rasjonal ligning, som ser ut som følger. 1 delt på x i annen minus 1 pluss x pluss 4. Det skal deles på 4x minus 4, og dette skal være lik 1. Når vi skal løse en sånn ligning som det er, så er det flere ting å passe på. Men det første vi kan gjøre er å begynne å se på hva vi kan faktorisere her sånn. Og nevneren i det første leddet her, det kan vi faktorisere x i annen minus 1. Her kan vi bruke tredje kvadratsetning og ser at dette blir x minus 1, x pluss 1. Så skal vi se på denne 4x minus 4. Den er ganske grei, for her setter vi bare faktoren 4 på utsida, og så har vi x minus 4. Ikke minus 4, men x minus 1. Og grunnen til at vi gjør dette her er at vi skal komme fram til en fellesnevner. Og fellesnevneren ser vi da, den vil være 4 x minus 1 x pluss 1. Og det vi skal gjøre nå er å gange inn fellesnevneren i alle ledd. Og her er det viktig at dette er noe vi gjør når vi har ligninger. Når vi skal utvide brøker, så må vi gange med slik at vi får fellesnevner med at vi ganger med det som mangler på fellesnevneren i tellernevner, men nå skal vi altså gange med hele fellesnevneren i alle ledd. Gjør vi det, så får vi 4x minus 1 x pluss 1. Da ganger den inn i telleren her. Så sitter vi igjen med nevneren. Da setter jeg inn den faktoriserte versjonen av nevneren, nemlig x minus 1 x pluss 1. I det andre leddet så gjør vi akkurat det samme, og da har vi jo x pluss 4 der fra før. Og så skal vi gange inn med fellesnevneren, og da skal vi gange med 4 x minus 1 x pluss 1. Og så i nevneren, da skriver jeg den faktoriserte utgaven av nevneren her også, 4 x minus 1. Så må vi huske på å gjøre det på andre siden likhetstegn også, og der står det 1. Så da blir det jo bare 4 x minus 1 x pluss 1. Det som kan være verdt å merke seg her, er at her må vi se litt på om vi har noen løsninger som er det vi kaller for falske, og det har vi når vi får en nevner som er 0, slik at vi deler på 0. Og det skal vi følge litt med på. Men foreløpig så kan vi forkorte der hvor vi kan, x minus 1 mot x minus 1, x pluss 1 mot x pluss 1, x minus 1 mot x minus 1, og 4 mot 4. Så det vi har da er at vi sitter igjen med en ligning som ser ut som følger. 4 pluss x pluss 4, x pluss 1, det er da det andre leddet. Og så skal dette være lik 4 x minus 1, x pluss 1. Og da kan vi jo begynne å nøste opp litt her, og gange ut parentesene og så videre. Skal vi se hva vi får da. Da får vi 4, den gjør vi ikke noe med. Her får vi jo x ganget med x, det er x i annen
pluss x pluss 4x pluss 4. Da har jeg ganget ut de to parentesene her ved å ta x-en og gange med begge to i parentes nummer 2, og 4-tallet og gange med begge ledda i den andre parentesen. Så kan vi gjøre det samme her. Da får vi jo 4, skal vi se, x i annen, x skal vi plusse med, og så får vi minus x, og så får vi til slutt minus 1. Så kan vi rydde litt opp igjen. 4, der har vi x i annen, og så ser vi at vi har x pluss 4x, det er 5x pluss 4. Hvis vi ganger ferdig ut her nå, så får vi da 5, ikke 5, men 4x i annen pluss x minus x, og så får vi til slutt minus, minus 4, og så flytter vi alt over på venstre side. Skal vi se, og da får vi, kan ta x i annen først, da får vi minus 3x i annen, fordi vi bytter fortegn, pluss, da har vi bare et ledd med x i, pluss 5x, og så får vi minus 4, det blir til pluss 4, og så har vi 4 og 4 der, så det her blir til sammen 12, og dette skal være lik 0. Da sitter vi igjen med en annengradsligning. Hvis vi bruker ABC-formelen på dette her, så får vi to løsninger, nemlig x lik minus 4 tredjedeler. Da er det den ene løsningen. Og den andre løsningen på ligningen er x lik 3. Og både x lik 3 og x lik minus 4 tredjedeler, det er helt ok, fordi det er kun x lik 1 og x lik minus 1 som gjør at vi får det som kalles for falske løsninger, altså der hvor vi deler på 0. Så det er viktig å sjekke, men her har vi altså de to løsningene på denne rasjonale ligningen.